Det nærmer seg slutten på oppholdet her nede. Vi har noen få dager igjen. I dag har vi vært og hatt en skikkelig roadtrip opp gjennom fjellene her. Hadde litt kjølig, spist på en nydelig flott restaurant med verdens beste utsikt. Og så har vi da flyttet litt på oss og funnet oss en ny bolig å bo i. Her skal vi da være i 3 dager. Det er ikke så aller verst. Til en kondo eller noe sånt. Vi er 5. etasje på en bittelite høyblokk. Og ja, jeg vil si at standarden er ganske grei. Vi har litt besøk, vi er egentlig akkurat kommet inn. Nede driver på å lage til litt dopapirmiddag. Litt som du er sikker på hva det er å egentlig servere. Da har vi dotteren til Neri, hun er selvfølgelig 10-åring og opptatt av telefon. Og det er vel egentlig han også. Og, men så er det at ikke bare er det litt sånn greit med stuekjøkken, men vi har faktisk 2 etasjer. Og her er det da, går vi inn på, hva er dere på med? Ja, ja. Her er da, her skal da Agni og ungene få lov å holde til seg. For en gang skyld, så skal Agni få lov å ligge alene i senga. Og så blir det da inne til master bedroom eller noe sånt. Og det som er fine med den her, ikke bare at det er helt ok i seng, men det aller viktigste det er denne dingsen her. Det er en airconditioner som ikke lager lyd. Det skal bli deilig å søve i natt. Vi er jo på Filippinene. Badet er nå selvfølgelig ikke helt i orden. Hvem som forventer det? Men vesentlig bedre enn vi noensinne har bodd hittil selv.